Jeg tenkte jeg skulle åpne litt brått, så det var en to-siders beskrivelse av en blowjob. Ja, veldig en hardcore blowjob. Skrevet i diktform. Og hun sa ingenting, men... tre måneder senere var det familiemiddag, og da nevnte hun en bisetning at hun hadde lest deler av manuset, og at det kanskje ikke var noe bok for henne. Så det kapittelet er ikke, det er ikke åpningskapittelet, men det ligger litt lenger bak i boka. Og apropos bok, nå er det jo litt sånn, det er en bok til salgs rett sånn ved siden av der, til høyre. Hvis noen skulle ønske å ta med seg denne boken hjem, så er det greit. Også fullt forståelse hvis folk føler at det er vanskelig å bære på en bok når man skal ut og drikke øl, så det er ikke noe sånn, no hard feelings. Det koster 350 kroner, og Vibeke er hardcore når det kommer til å holde orden på regnskapet. Ok, jeg skal lese kapittel 13 i denne boken. Det er ikke så veldig langt. Det er på 2,5 sider, kanskje? 3 sider? 3,5? Ja. Og jeg øvde meg hjemme. Og det viktigste er at jeg må snakke rolig. Og ikke stresse. Og så kan jeg heller ikke ha sånn alt for kunstnerisk ting, ikke sant? Det blir feil. Ok, er vi klare? Du skal ikke gå med solbriller inne. Unnskyld, en ting. Det her sier ikke så veldig mye om boka, altså. Om handlingen, det sier kanskje mer om stemningen. Det må jeg ta med. Ok. Du skal ikke gå med solbriller inne. Jeg husker ikke helt nøyaktig når jeg sluttet å gå ut på byen i helgene, med mindre det kreves i jobben. Jeg kan ta en øl, selvfølgelig. Men jeg går aldri sånn ordentlig ut på byen. Jeg husker ikke når jeg syntes det ble bortkastet og uinteressant. Avskyldig kvalmt og følelseshemmede. Men jeg husker jeg gradvis bygget meg opp til den siste turen. Det tok flere år, og jeg er rimelig sikker på at det skyldes folk som går med solbriller inne. Jeg er ikke imot alkohol, jeg er ikke imot høy musikk, sjekking, lange køer, trange plasser og ølsøl. Men jeg er imot folk som går med solbriller inne, og har det sett deg rundt i Oslo by de siste årene. Vil du se at det florerer av dem? Du kan ikke stole på folk som går med solbriller nå. Vi skjuler noe. Jeg ser dem stå der med en eller annen påtatt knekk i knærne, veivende med en eller annen drink de har memorert navnet på, og som de vil forsvare til sin død om noen mindre, unnskyld, men noen med mindre kultivert tunge skulle komme til å påpeke at den smaker beskt eller surt. De står der og spyr ut navn på poeter og musikere ingen andre har hørt om, og ser ned på dem som kan like noe annet. De gangene de skulle komme til å snakke med deg, hever de nesa og bruker fremmedord uten mening. Du er aldri god nok i samvær med folk som bruker solbriller dine. Du er ikke det, selv om det eneste du vil er å gi dem en klem og si at alt går fint. Si at de ikke trenger å gjemme seg. Si at vi andre vet at livet, verden, går videre, selv om de skulle falle av lasset og ikke henge med mer. Det er det de er redde for, er det ikke det? Redde for at resten av oss ikke skal forstå deres samfunnsposisjon, og hvor viktig det faktisk er at de skal få gå med disse solbrillene. Jeg sa det til en fyr en gang, en slik kar som satt med solbriller og shotet en eksklusiv tequila i en bar lysatt av små spotter og stearinlys. Jeg sa, solbriller skjuler en liten pikk. Jeg skulle sikkert ha fått meg hjem på trynet, jeg hadde fortjent det. I stedet rygget han vekk og så en annen vei. Jeg tror i hvert fall han så en annen vei. Det var vanskelig å se. Du kan ikke stole på folk som går med solbriller inne. Du kan bare ikke det. Du vet hva jeg snakker om hvis du noen gang har stått i bakerst til et konsertlokale, hvor lyset er dimmet og publikum
kanskje så få som 30 stykker. Venner av bandet stort sett står forventningsfulle foran scenen, og det kommer musikk ut av høytalerne som du aldri ville bitt deg merke i om det kom fra radioen hjemme. Og de er attitude, de gutta på scenen. De skal bli det neste store. De er ikke generte. Gabba, gabba, fucking say. De prøver en egen vri, sier de, går sine egne veier. Vokalisten med ryggen mot publikum, og solbriller selvfølgelig, drømmer om fame, men ikke offentlig. Han digger sin egen musikk, og holder takten med hodet. En takt som Kenneth ville kalt djembe. Vi andre kaller det fire flate. Han holder takten, men bare så vidt. Understatement is the new overstatement, and less is fucking more. Han sier ikke mye mellom låtene, kunstner, vet du. Lært av de store. Men dersom han sier noe, sier han noe som er så veldig korrekt, eller ekstremt ukorrekt. Alt for å provosere, vet du. Før konserten går de rundt i lokalet uten tid i hele verden. De må holde seg busy, det er viktig for image. Og det er alltid noen andre enn deg de må snakke med. Etter konserten står de i bakgården og tar imot skryt. De sier de spiller en skiva si i kjellerstudio til bassisten. Sier de skal gi den på eget selskap, for de skal ikke bli en del av det etablerte musikkbransjen. De hater etablissementet, sier de. Og de hater pressen. Men de vil gjerne bli skrevet om, så lenge de slipper å la seg intervjue, og så lenge det gjør at de kan hate pressen litt mer. Jeg sluttet å gå ordentlig ut på grunn av slike folk. Jeg sluttet å gå ut fordi denne falskheten gjennomsyrer Oslo. Utelivet i Oslo. Alle er rockestjerner, alle skal et eller annet sted, og alle er individualister som ikke tør å gjøre noe ingen andre har gjort i frykt for at de faktisk kommer til å være alene med. Jeg tror jeg sluttet å gå ut i en mangel og et savn etter prinsippfasthet, og det å være konsekvent og ærlighet. Jeg liker å tro at Bob Dylan var ydmyk både før og etter konsertene på sine yngre dager. Vel, kanskje ikke. Men han hadde i det minste talent, goddammit. Jeg liker å tro at selv om Jim Morrison sikkert gikk med solbriller inne, så gjorde han det på full tid, og han hadde noe å vise til. Jeg håper at G.G. Allen, når han satt seg ned og dreit på scenen og voldtok alt som rørte seg under showet, så gjorde han det på fritiden også. Da Keith Moon en gang var på restaurant med 6 prostituerte damer til bords, reiste han seg stolt opp og proklamerte: "And now the astounding Mooney will perform his world famous multi-clitoral stimulation." Det er rock'n'roll, og jeg bøyer meg i støvet. De gutta i bandene, de gutta i alle band jeg kan huske å ha sett på slike små scener, spiller Playstation, spiser pizza, legger seg tidlig fordi de skal opp på jobb, de også. Bortsett fra den dagen de spiller da. Den dagen tar de på seg disse jævla solbrillene, uansett hvor mørkt det er i lokalet. Så jeg har sluttet å gå ordentlig ut med mindre det kreves i jobben, og jeg savner det ikke. For i tillegg til dem som går med solbriller inne, har du dem som ikke gjør det, og de er ikke særlig bedre. Hver helg trasker de drita fulle over Jungstorvet. De skriker og spyr og kaster flasker, pisser i fontena og klår på hverandre. Jeg ser dårlige sjekkerutiner og bråkmakere. Jeg ser alt dette, og så husker jeg de dokumentarfilmene om 60-tallet og hippie-generasjonen som forteller at de følte seg som en del av noe større. At de hadde samholdet, at de elsket og røyket og trippet og fløy. De sier de følte de hadde troen på en bedre tid i vente. En himmel full av stjerner, blått hav, så langt de så. Jeg føler ikke noe av det der. Ingenting. Det er ikke som jeg går rundt og hater, i hvert fall ikke på en Travis Bickle / Taxi Driver måte. Jeg hører bare ikke hjemme blant folk som går med solbriller inne. Eller dem som ikke gjør det. Og jeg forholder meg derfor ikke til dem. Dessuten er det vanskelig å se opp til hippene, en generasjon hvis endimensionerte og overfølsomme tankegang ikke resulterte i annet enn dødelige kjønnssykdommer og en umulig, enda mer splittet verden. Ikke er jeg så glad jeg går full heller. Jeg liker ikke å miste kontrollen. Jeg liker ikke å komme hjem fra byen og tenke at verden spinner. Hver gang jeg har drukket meg full, drømmer jeg om at jeg flyr. Jeg drømmer at jeg flyr uten av kontroll, og det gjør meg redd. Men mest av alt liker jeg ikke folk som går med solbriller inne. Da dreper vi.